da har Gordon, Tobias og jeg en stor glede av å ønske de tusenvis av seere over hele Skandinavia, hvor som helst I verden, hjertelig velkommen her til Himmel Partners Camp Meeting på Arabygdi, mellom Haukeli og Rauland. Det slik at Ingo Ever Øysland, de har denne campmeetingen nå for 8. gang, og her kan alle komme. Det fantastiske møter begynte I går kveld med Gordon Tobiasen, og også I dag så skal du få høre Gordon Tobiasen. Og jeg må spørre deg, Gordon, hvorfor profetordet så uendelig viktig nå I dag? Jo, for det at det med, som Peter skriver, dets faste har vi det profetiske ord. Det lykter som med å vise den profetiske urskive hvor vi står hen I tiden. Og aldri hadde vært så viktig å løfte det fram, og aldri hadde blitt så lite forkynt som I dag. Så vi veldig takknemlige for at Himmelpartner og møtene her oppe åpne for disse siden av Guds ord. Ja. Du vet jo at Visjon Norge reiser rundt på de ulike stevner, og vi prioriterer de som har Israel som en hovedsak. Og du sa noe om det på møtet I går, at det ikke alle stevner hvor Israel og profetordet har en så stor plass. Nei, dessverre. Og det en tragedie. For hvis vi mister den siden av Guds ord, da blir vi fattige. Og vi klarer aldri å forstå Bibelen hvis ikke vi har plassert Israel og ser den profetiske siden av Guds ord. For Bibelen jo en mektig profetisk bok. Men du, nå som du har 10.000 av mennesker her, kan ikke du invitere til Ord og Israels sommerstevne nå med en gang? Ja, vi veldig glad for vi skal ha Ord og Israels sommerstevne I Grimstad. Vi begynner på torsdag kveld og frem til søndag formiddag. Og vi får besøke en veldig fin araber. Han pastor I en av de messianske menighetene I Haifa. Samuel Aveida, sammen med mange andre dyktige forkynnere og sangere, så du varmt velkommen til Ordet Israels stevne I den store hallen der ute ved Bibelskolen I Grimstad. Så varmt velkommen skal du være. Og det fra torsdag. Ja. Ja. Ja, men så fint skal du ikke bare være med Gordon og meg inn I møter en salig blanding som synger. Da går vi. Fortsette med en kjent sang, det var nåde.
Uten fred og uten glede, sorgfull nedbøy hører jeg gi. Uten håp og uten Gud i denne verden. Og mitt hjerte er gleden kjente, før jeg til Gud meg vente da. Først da en evig fred jeg fant. Ja, det var nåde, ja nåde, at min Jesus en gang døde på et kors, en gang for meg på Golgata. Ja, det var nåde, ja nåde, at min Jesus en gang døde på et kors, en gang for meg på Golgata. Mitt hjerte jeg da kjemper hver en dag og hver en stund etter håp og kraft å vandre rette veien. Og min bønn Jesus hørte, han til Golgata meg førte, og nå kjenner jeg til himmelen det går. Ja, det var nåde, ja nåde, at min Jesus en gang døde på et kors, en gang for meg på Golgata. Ja, det var nåde, ja nåde, at min Jesus en gang døde på et kors, en gang for meg. Sin brud Jesus sendte hjem til himmelen ifra jord, og av nåde skal da også jeg bli med ham. Han i skyene snart skal komme, da er vår vandring omme. Våg og be, se dagen nærmer seg. Ja, det var nåde, ja nåde, at min Jesus en gang døde på et kors, en gang for meg på Golgata. Ja, det var nåde, ja nåde, at min Jesus en gang døde på et kors, en gang for meg på Golgata. I teltet vårt. Kjekt å se så mange på morgenkvisten her. Det er ikke morgenkvisten, og det er jo langt ut på dagen. Men vi hadde et flott møte her med Gordon Tobiasen i går. Det var veldig interessant, veldig spennende å høre hva han delte. Og han er jo her i formiddag, så vi må ønske deg hjertelig velkommen, Gordon. Vi gleder oss til å høre det som du har på hjertet. Og det er veldig hyggelig å treffe så mange mennesker fra så mange forskjellige steder. Her kommer det inn fra, jeg traff en hyggelig kar helt fra Bodø her, og noen som kommer fra Rysstad og Setesdalskanten den veien. Og det er veldig hyggelig at vi kan samle folk også fra, ja, Bodø er jo langt unna da, men det er jo mange folk som bor her oppe i Vinje og Hovden-områden og Setesdalen og rundt forbi på Daler og Heier som kommer på møtene våre her, og det er veldig fint. Så i dag har vi salig blanding. Vi må ønske deg en, gi deg en god applaus deg også. Ja. Det er ingen arabygd uten salig blanding, altså. Det går ikke. Så vi er veldig glad for å ha dere med.
Og så skal vi være raske og effektive I formiddag. Når det gjelder barnemøter, så tror jeg kanskje de allerede har samlet seg der ute, ja. Så da det kontroll på det. Og finnes det noen barn her, så det bare å ta turen ut på loven, for der det opplegg med Martine og Daniel. Vi har litt info når det gjelder matsalg, og Linda, kanskje du kunne komme opp og fortelle litt om det, så blir det korrekt. Litt om priser og hvordan ting fungerer der. Det er jo mat nå etter formiddagsmøtet, og det mat på kveldstid. Du får fortelle litt om det, Linda. Ja, hei alle sammen. Fint å se dere. Vi har jo middag her hver dag, bortsett fra onsdag, som selges her etter på møtet. Så går det an å kjøpe et middagspass for hele uka, som koster 700 kroner. Da får du et blått band, som betyr at du trenger ikke å stå i kø og betale, men du kan bare gå rett og få mat. Og i dag så skal vi jo ha kalkun, så skal vi senere ha lasagne, vi skal ha snitsel, vi skal ha svinesteg, og vi skal ha kyllinggryter. Så det blir veldig mye god mat. Så i år, som litt viktig, vi har kjøpt ordentlig bestikk. Sånn at ikke det det som lett går I stykker, sånn at alle må være veldig passe på bestikk. Vi kommer til å lage en bøtte der nede som man kan hive det opp I, sånn at vi passer på at vi har bestikk, sånn at vi får vasket og kokt etterpå og klar til dagen etterpå. Så tenkte jeg skulle si på ettermiddagen klokka 4 så skal vi ha en samling. Og det blir bare helt sånn uformelt. Det går an å få kjøpt kaffe og noen kage. Og at de som ønsker kan komme og sitte og ha litt sosialt med de andre som her. Ja, takk. Takk skal du ha. Vi jo veldig glad for at Visjon Norge med oss. Og si tusen takk til dere også, som her med folk og utstyr og sender direkte på Visjon Norge. Det en stor velsignelse for oss å komme ut og nå ut så langt. Vi sender det på vår YouTube-kanal, og Visjon Norge nå veldig langt, så vi veldig glad for at vi får tilbakemeldinger at jeg så på Visjon Norge, og så kommer det opp her på campen vår. Så det en stor velsignelse. Ja, jeg tror ikke vi har noen flere opplysninger enn at det meg selv som preker I kveld. Og så ligger programmet på himmelpartner.no, der ser du alle talerne som, ja, de kommer opp på veggen her. Etter hvert sånn, hvem som taler. I morgenkveld så kommer høvdingen selv, Kjell Halltorp. Og jeg kan nevne det at i morgen formiddag, de står kanskje på veggen, så det Eva. Der står det, ja. Og Kjell som på kvelden her. Da tror jeg vi tar opp en gave. Vi har, det jo noen som følger oss hele uka her. Og noen kommer og noen går og på dagstur og sånn, så vi tar inn en gave på hvert møte, og så får du gi de som kjenner at du vil gi. Vi må si tusen takk for gaven I går. Det var et godt, rikelig offer som kom inn. Vi veldig takknemlige for det. Og som sagt, så det sånn at når alle kostnader betalt, så det ikke all verden. Fortsatt reise rundt på sommerstevner for at du skal få være med. Du som kanskje hører nå fra sykesenga, du hører fra bobilen din, du hører fra Facebooken din, du hjemme I stua di. Vi så glad for å dra deg med på dette fantastiske stevnet her I Arabygdi. Så det mange, mange som ønsker å være med og støtte akkurat det prosjektet og sende sommerstevner gjennom hele sommeren. Og kanskje du også en av de som gjerne vil være med å gi en gave I dag. Da kan du vipse 22 10 10 med telefonen din. Det jo den beste måten å komme inn på.
Vårt kålsenter er ikke oppe akkurat nå, så du må vipse 22.10, eller så kan du sende oss en sms. Og da skriver du til 22.10, og i søkefeltet så skriver du visjon, og så tar du et lite opphold, og så skriver du beløpet og navn og adresse som tilhører deg. Og så tenker du at dette med å gi, er det virkelig så viktig? Vi har jo innsamlinger hele året, og hvorfor må vi gi? Nei, du må ikke gi, men dette er et tilbud til deg som kjenner hjertet, at jeg vil være med å støtte dette fantastiske arbeidet til Visjon Norge, som sender 24 timer i døgnet evangeliet om Jesus Kristus, at det er frelse bare i hans navn. Og vi har jo fire grunnverdier som vi støtter vårt arbeid på. Det ene er frelse, for at alle mennesker skal høre om Jesus. Det andre er helbredelse for kroppen. Vi ber for syke, vi forkynner at han bar våre plager og piner. Så er det dette misjon som dere vet. Vi støtter Moldova, Albania. Vi reiser til Israel for å besigne og trøste Guds folk og dette landet. Og så er det slik at du er med å bringe evangeliet ved å gi din gave. Så tusen, tusen takk. Kanskje du bare tar telefonen nå, og så vipser de 22.10.10. Det er slik at det er mange møter som skjer her på Arebygd. Du får anledning til å gi gjennom hele uka, men akkurat nå på dette formiddagsmøtet, så setter jeg så pris på at du gir din gave. Men Gud vil signe deg. Nå setter vi over til salen igjen, og så må du ha et riktig godt møte. Gud vil signe en glad giver. Så er det litt nytt, så da vet jeg at dere har rygg til å bære det, hvis det skulle gå litt feil her, altså, men nå er det første gangen vi framfører de her sangene som gruppe her da. Så da tror jeg vi tar det, så skal jeg overlate tonene til salig blanding etterpå, for jeg være oppvarmingsband for deg denne gangen, og så skal vi høre Gordon etter hvert her. Da er det en sang som heter I Know the Master of the Wind. Vi har en herlig dame blant oss, vet du, som heter Lilian. Hun har bodd i USA, så hun elsker jo. Hun vi sang en strofe der ute. I love Norwegian country. Så vi var ett i ånden der på det området. Og ellers. Skal vi se, vi må bare finne den her, vet du. Ja. Den teknikken, den er... Amen. Ja. Bare sier de fra Olav her at vi har øvd og øvd og øvd, sier han seg dette, sidder som en kule. Jeg tror jeg må benytte kansen, jeg er nesten tungen til det, altså, for at... Jeg lever litt sånn på tynn is for tida. Sist helg så var vi oppe og satt opp teltet her. Og så ble jeg til latter for teamet her, ser du. Og så er jeg litt redd for at de skal fortelle denne historien før meg, for da ble det kraftig overdrevent. Så jeg tror jeg skal fortelle den først, sånn at dere får den rette versjonen, altså. For at jeg har en litt overdreven versjon. Så nå kommer jeg litt i forkjøpet her, for at jeg er redd at Sondre skal fortelle den. Og det var sånn at vi satt opp teltet, så skulle jeg og Lars, vi skulle bo i kjelleren der, på sitt soverom der, og så kom jeg inn, og så først da, vet du, om kvelden vi hadde satt opp teltet, og så satt jeg frem med kofferten i gangen, og så hører jeg en forferdelig dur. Det er jo liksom voldsomt, altså jeg tenkte, hva er dette for noe? Kan du ikke sove i dette her? Så jeg kikket, det må jo være noen med det elektriske anlegget, så jeg sjekket ut haglamper og alt som er. Det hørtes jo farlig ut, dette her. Og jeg fant ikke ut av det, og jeg liksom mente på at lyden kom i gang, men kunne ikke plassere hvor kommer lyden ifra. Det holdt på å bli tullerusk. Så jeg måtte rope på Anne Jorunn, og hun kom inn. Denne lyden har jeg aldri hørt før, sa hun. Vi gikk to sikring for sikring, og til slutt mørkla meg hele huset der, vet du. Jordfeilbrud, alt, og det dyrte like godt. Og da var eneste redningen, det var å ringe etter Olav her. Og Olav kommer inn, vet du, og sjekker her, og så bøyer han seg ned, og så lytter han til kofferten min. De kommer fra kofferten din, sa han.
Nei, det gjør det ikke, sa jeg. Det ikke noe I kofferten, sa jeg. Jo, og så måtte jeg åpne kofferten, og der var det barbemaskinen min som hadde slått seg på. Så den sto og dyrte, vet du, så kofferten ristet. Og da, når jeg hadde lagt meg, så sa det Ola på verandaen, så kom Lars, vet du, og sa, nå har jeg en god historie, sa Ola, nå skal du høre. Og så smører jeg på, vet du, og så ble det til at jeg trodde at det var onde ånder I huset, vet du, og at jeg skulle liksom drive det ut, og det ikke sant. Jeg trodde ikke det var onde ånder, altså. Jeg visste ikke hva det var for noe, men de har en egen litt sånn edition som liksom utvidet, da. Bare så nå har du hørt historien, men jeg tenker, det jo et godt evne til å få en preken ut av det. Og da fant gutta ut her at da kan du ha en preken som heter «Hva har du I kofferten?» Og jeg tenkte på det, ja, det kan jo bli en bra preken, for det jo ofte folk kommer inn I menigheten, vet du. Og så det så mye bråk, og så det de som har bråket med seg, ikke sant? Det de som lager bråk, og sånn var det. Så nå har jeg jo en preken på det der. «Hva har du I kofferten?» Nå kan jeg sove godt I natt, nå vet dere den sanne versjonen, og hvis dere hører noe om onde ånder og sånt, så ikke det sant, altså. Men, da får vi synge litt. G-dur. G-dur. My butterfly sails on the troubled sea. Ever there's a wind in my sail, but I have a friend who watches over me. When the breeze turns into a gale, I know the master of the wheel. I know the maker of the rain. He can calm the storm, make the sun shine again. I know the master of the wind. Sometimes I soar like the eagle in the sky. Among the peaks my soul can be found. An unexpected storm may drive me from the heights. It may bring me low, but it cannot bring me down. I know the master of the wind.
Ja, det er godt å vite at når Jesus han er i båten, så kan det storme så mye du vil, men da er vi trygge. What a faithful God. Lord, I come before your throne of grace. I find rest in your presence and fullness of joy. In worship and wonder, I behold your face, singing, what a faithful God have I. My song in the night, in the shelter of your wings, hear my heart's reply, singing, what a faithful God have I. With a comfort that you have given, I will tell of your great love for as long as I live, singing, what a faithful God have I. Oh, what a faithful God have I. What a faithful. Fortsett å salig blanding. Synger litt til før Gordon går på.
synes Inge tok veldig lite is da, men... Fortell deg, jeg brukte ca. 20 minutter å finne ut hvor det lyd kom fra. Nei, 20 sekunder, mener jeg. Ikke 20 minutter, 20 sekunder. Inge brukte bare 20 minutter til deg, men... Tenkte du å synge en sang som synes passer litt til det Gordon pratet om I går, egentlig, at med... Nå det mange profetier som vi vet ikke hva som skjer I morgen. Jeg vet ikke om I morgen, synes jeg passer veldig godt. Det som vi står framfor oss. Vi vet noe som profetier, men vi vet ikke akkurat hva som skjer I morgen. Jeg vet ikke om I morgen. Jeg vet Så vel mitt navn
kanskje våkner jeg I morgen fri og glad. Har dere forventning til uka? Har dere forventning på en forandring? Det så godt at vi har en ekte Gud, en ekte frelser, en ekte helbreder. Det ikke noe eventyr, men vi har en levende Gud. Og til Gud så kan vi komme med alle ting. En sang jeg skrev for noen år siden som heter Doktor Jesus. Du kan komme til Doktor Jesus med alle problemene dine. Du kan legge alt på han, så kan undre komme. Så da synger vi den sangen, og så slipper vi deg til. Doktor Jesus, kom og hjelp meg. Jeg trenger deg. Legg du meg. Doktor Jesus, du mitt håp. Legenes lege, jeg trenger deg nå. Jeg trenger deg, leg du meg.
Er han på? Der er han på, ja. Sondre, Olav og Elisabeth. Ann-Jorunn, kan du også komme fram? Jeg litt imponert over disse ekteparene her. Olav og Sondre, de jo tvillinger. Og så har de fått to fantastiske koner som står ved deres side. Jeg har bodd hjemme hos de begge. Når jeg har besøkt Elim, hvor de aktiv. Og jeg skjønner nesten ikke hvordan de har tid til alt. Utrolig aktive i menighet. Her har de gjort et kjempearbeid når det gjelder stedet, den flotte campingplassen. Og damene er aktive, de står på med TV og så videre, og ser de rundt og synger. Hvordan får du tid til alt dette, Sondre? Går det på døra selv? Nei, vet du noe lyd der? Er det lyd der? Ja. Der var det lyd, vet du. Nei, det er vel Guds nåde, kan du si da. De har, hvis de bare er villige, så går det meste. Ja. Det har noe med viljen også å gå i ferdiglagte gjerninger. Men de har jo en travel, aktiv arbeidssituasjon også. Og så er de med menighet, som jeg sa, og så brenner de for Guds rike. Er det ikke flott? Vi må gi deg en god klapp. Så bra dere har fått til her med sanitæranlegget og campingplassen og området. Det er så trivelig å komme opp og se alt sammen. Nå skal vi være med og be og velsigne dem. Vi takker deg, Herre, for disse to flotte ekteparene. Hvilken velsignelse de er i ditt rike. Ber jeg mye nåde og styrke over dem, Herre. Takk at du styrker dem mektig både til ånd og sjel og legem. Og vi er så takknemlige for den velsignelse de er for oss, og hva de legger til rette. Så styrk de tilbake, Herre, og så gleder vi oss over. Vi ærer deg, men vi ønsker å være med og hedre hverandre. Velsign det underbart, det ber vi om i Jesu navn. Og all folket sa, amen. Når jeg begynte å reise, så var jeg i uke sammen med en eldre forkynner. Og når den uka var omme, og jeg skulle farte litt alene sånn, så kikket han på meg, vi satt og spiste frokost, og sier han, du kan bli en god predikant, sa han. Og der tenkte jeg på det noe jeg har sagt som har blitt godt for han. Det er jo han som har prekt og er dyktig, jeg har bare vitnet litt. Så sa jeg, men hva mener du med det, at jeg kan bli en god predikant? Jo, sa han, jeg har lagt merke til at du sover godt og du spiser godt, så du har alle kvaliteter, sa han. Og det har jeg fortsatt med. Det har jeg fortsatt med, så det har fungert veldig bra. Det har fungert veldig bra. I formiddag skal vi løfte fram et vekkende budskap. Jeg skal løfte fram litt av det som rører seg i tiden, på en måte litt annerledes enn det du tenker. Fordi at jeg fikk et spørsmål for et par uker siden, og så sier denne karen som stoppet meg opp, så sa han, Gordon, sa han, jeg vet du er opptatt av det profetiske ord, og du forkynner mye omkring det. Hvor er vi hen i dag? Ja, i Johannes' åpenbaring. Og da slo det ned i meg med en gang, vi er i kapittel 3, og det gjelder de to siste menighetene, Philadelphia og Laodikea-menigheten. De to menighetene representerer endetidsmenigheten. Der er vi i dag. Da går vi til Johannes' åpenbaring. Mye kan vi si, men du får noen streifer med, for det er jo et stort tema, så jeg skal bare dra deg gjennom på et lite streif, og det blir litt vekkende for oss alle sammen, også for du som sitter og ser nå foran TV-skjermen. Vi leser i prologen innledningen i Johannes' åpenbaring 1 og fra vers 1. Jesu Kristi åpenbaring som Gud gav ham, for at han skulle vise sine tjenere det som snart skal skje. Han sendte bud ved sin engel og kunngjorde det i tegn for sine tjener Johannes, som har vitnet om Guds ord alt, og Jesu Kristi vitnesbyrd alt det han så. Salig er den som leser, og de som hører det profetiske ord, og tar vare på det som der står skrevet, for tiden er nær.
så ber vi Herre om din nåde. Vi ber om din visdom, og vi ber om åndens åpenbaring over ordet. Takk at du gir det mottagelige hjertet, så ditt ord får slå rot og utføre det du sender det til. Og jeg ber som din tjener i formiddag om nåde ifra deg. Amen. Salig er den som tar vare på det profetiske ord. Johannes åpenbaring, det er gitt oss for at vi skal vise hva som skal skje mellom Jesu første komme og Jesu andre komme. Og det er store begivenheter som Johannes tegner i denne boka. Derfor er Johannes åpenbaring, den er kalt for Bibelens krone. Den er delt i to. Kapittel 2 og 3 beskriver de syv menighetene i dagens Tyrkia, Lille Asia. Og så fra kapittel 4 til kapittel 22, det omhandler det som heretter skal skje. Så denne boka til Johannes, Bibelens krone, den begynner med en prolog i kapittel 1, de første 8 versene, og den avsluttes med en epilog i det siste kapittel, kapittel 22, fra vers 6 til 21. Vi møter de syv menigheter, syvtallet, det er fullkommenhetens tall. Og denne boka, den er skrevet på slutten av det første århundret, når Johannes der er forvist og sitter på øya Patmos. Bokas gjennomgangstema. Hva er bokens gjennomgangstema når det gjelder Johannes åpenbaring? Det er jo litt viktig at du er klar over. Boka gjennomgangstema er det som står i første kapittel, vers 7. Se, han kommer med skyene. Se, han kommer med skyene. Da sikter han på det som er Herrens dag, når han kommer og skal sette føttene på Oljeberget. Og så sier han, hvert øye skal se ham. Og var det noe bibelkritikerne var tydelig på, så var det, det er i alle fall umulig at hvert øye skal se Jesus da han skal komme tilbake og plassere sine føtter der i Jerusalem. Det er umulig. Ja, for 50 år siden var det det. Men ikke i dag. På grunn av telekommunikasjonen. Også de som har gjennomstunget han, alle jordens slekter skal gråte sårt over ham. Ja, amen, står der den dagen han kommer igjen. Johannes' åpenbaring er skreven i en tid med forfølgelse for Guds menighet. Det kommer veldig tydelig fram når du leser denne boka. Og derfor så sier han i det 9. verset her i kapittel 1, «Jeg, Johannes, som er deres bror, og har del med dere i trengselen og rike og tålmodig i Jesus, var på den øya som kalles Patmos for Guds ord og Jesu vitnesbyrds skyld. Har del med dere i trengselen. Har del med dere i trengselen.» Det var en trengselstid når Johannes da sitter og skriver denne boka for menigheten den tid. Når du leser det første kapittel, så er det jo slik at derfor Johannes ser Jesus i all sin herlighet. Og når du beskriver, vi skulle bare hatt en hel bibeltime og flere, og beskrevet hans herlighet. Når Johannes får se hvordan føttene var lik skinnende kobber, røsten som bruser vannmasser, og hvordan det fra hans munn gikk ut et tveget skarpt sverd, og ansiktet, det var som solen når det skinner i sin kraft. Og når Johannes så Jesus i den herligheten som ble åpenbart, så står det, jeg falt ned for ham som er død. Og da kommer hilsningen, frykt ikke, Johannes, jeg er den første og den siste og den levende. Jeg var død, og se, jeg lever i all evighet, og jeg har nøklene til døden og til dødsriket. Halleluja. Før Golgata var det fryktelig å dø. Folk levde i frykt for døden før Golgata. Men etter Golgata så lyder det, salig er de døde som dør i Herren herefter. Et sted vi var pastorfolk, så hadde vi en eldre dame som jeg av og til besøkte. Synes det alltid det har vært viktig som pastor å besøke de som ikke kan komme på møtene. Og den eldre dame, hun hadde et problem. Og det problemet det mastet hun feil på, for det var det, jeg er så redd for å dø, sa hun.
Og det gikk igjen. Jeg er så redd for å dø. Og jeg var lei av å høre det hver eneste gang jeg kom til EO og skulle ta farvel, og vi hadde lest, jeg er redd for å dø, pastor sa. Og så sa jeg til Herren, nå må du gi meg et ord til denne dama, som jeg kan hjelpe henne med, så hun slutter å være redd for å dø. Og så var jeg og besøkte henne, og så kom det igjen, jeg er så redd for å dø. Og så slo det ned i meg. Astrid sa, jeg skjønner ikke du er redd for å dø. Du kommer ikke levende fra dette livet likevel, sa. Og så kikket hun på meg, og så begynte hun å le. Og hun lo så hjertelig. Nei, det var løsningen, sa hun. Jeg kommer jo ikke levende fra det. Nei, du gjør ikke det, sa. Denne kroppen her, den legges i grav. Og hva bryr du deg om det? Det er ånden den. Sjelen den. Den vandrer over grensen og inn i herligheten. Halleluja, sa hun. Og når jeg kom og besøkte en måned etterpå, hvordan er det? Er du redd for å dø? Aldri i livet, sa. Og vet du hva? Herren gjorde det sånn at datteren hennes, hun fant henne en dag hun ikke svarte og besøkte henne. Der satt hun i stolen med foldede hender og Bibelen på knærne. Da hadde hun reist over grensen. Herlig, løst og fri. Amen. Salig er det du. Og derfor, når du leser det 19. verset, så sier han, skriv det du så. Det som nå er, og det som skal komme etter dette. Skriv det du så eller har sett. Det var det som lå tilbake i fortiden. Det som nå er, det gjaldt menighetene i denne tiden som vi beskriver som nådens tidsalder. Og det som skal komme etter dette, det viser alle de hendelser som skjer når menighetene rykker bort, og det som skal ramme denne jord. Derfor vil jeg si til deg, for mange så er Johannes' åpenbaring en lukket bok. Den tør vi ikke berøre og så si noe ifra. Men Johannes' åpenbaring er åpenbart. Det er åpenbart. Og det er ikke noe nytt i denne boka. For det Johannes skriver er det samme som Jesaja så, Esekiel så, Daniel talte om, og ikke minst alt det Jesus talte om. Det samler Johannes. Og så komprimerer det når han skriver denne boka. De syv brevene til de syv menighetene i Lille Asia er syv konkrete budskap, og det er veldig interessant å gå gjennom disse. Men vi skal la det ligge, og så skal vi da gå inn på og stoppe for disse to menighetene, Philadelphia og Laodikea-menigheten. Disse to menighetene representerer det vi ser i dag i Norge, utover hele verden, de to tidsstrømningene som preger i dag Guds menighet i Norge, Skandinavia og utover hele verden. Vi går til kapittel 3, og så leser vi om Philadelphia-menigheten. Vers 7. Skriv til engelen for menigheten i Philadelphia. Dette sier den hellige, den sannferdige. Han som har Davids nøkkel, han som lukker opp, og ingen lukker igjen. Og som lukker igjen, og ingen lukker opp. Jeg vet om dine gjerninger. Se, jeg har satt foran deg en åpnet dør, og ingen kan lukke den igjen, for du har liten styrke, og har holdt fast på mitt ord, og ikke fornektet mitt navn. En veldig fin hilsen som denne menigheten får. Philadelphia. Philadelphios, som det står på gresk. Det betyr broderkjærlighet. Denne byen, Philadelphia, det var porten til Østen. Philadelphia var en grenseby. Den lå der i Lydia. Og denne menigheten representerer altså menigheten fra det 18. århundre og frem til i dag, 2024. Når det gjelder Philadelphia-menigheten, den ble grunnlagt og skulle være en by for den greske kulturen. Byen var kjent for de flotte vingårdene som lå rundt omkring. Det var hyppige jordskjelv i denne byen. I denne byen så var det en trofast, ikke stor menighet, men denne menigheten, det som særpreget den, den holdt fast på Guds ord, og den hadde kjærlighet til ordet. Og hadde du kjærlighet til ordet, da hadde du kjærlighet til sannheten. Philadelphia representerer den sanne menighet gjennom hele kirke,
historien. Og spesielt den del av menigheten som ville være preget av vekkelse før Jesus kommer igjen nå i den siste og i de siste dager. Det som var spesielt med denne menigheten, det var kjærligheten som rådet i menigheten. Kjærligheten til ordet, som jeg sa. Og har du kjærlighet til ordet, så har du også kjærlighet til hverandre. Og Jesus nevnes med tre titler i vers 7. Den hellige, det betyr å være utskilt. Den sannferdige, han er sannheten. Davids nøkkel, og nøkkel i Bibelen, det står for makt, og det står for autoritet. Og Davids nøkkel, det er Jesus som lukker opp, og det er han som lukker igjen. Indre sett hadde Philadelphia-menigheten en veldig styrke. Og styrken til Philadelphia-menigheten, den var i Herren. Men utad så verden på denne menigheten ubetydelig. Lite å bry seg om. Det var en menighet som du liksom bare, ja, hva er det med disse kristne der i denne lille flokken? Men hva var det som ble sagt der i vers 8? Så sier han, dere holdt fast på mitt ord, og dere har tatt vare på mitt ord. En veldig flott attest. Og du vet, når det gjelder ordet, hva står det i 1. Tessalonikabrev, det andre kapittel, vers 13? Guds ord virker med kraft i dere som tror. Så du må fylle det ordet. Og når du fyller det med ordet, så fyller du deg med at ordet og troen smelter sammen, og da virker det med kraft i dere som tror. Dette preget Philadelphia-menigheten. Du vet, noen steder jeg kommer, så har de ikke piano. Men de har bare gitarer. Og så hender det de stemmer gitarene etter hverandre. Men de har ikke kammerton. Og det er så viktig at vi stemmes etter Guds ord. Det er det som stemmer våre hjertestrenger. Og det er det som skaper harmoni her inne i vårt indre. Og derfor er det jo slik, det var, og det han sier, med sitt ord skapte han himmel og jord. Han talte og det skjedde, og han bød og det sto der. Og Guds ord, sier Hebreerbrevet, det er levende, det er virksomt. Det skarper noe tveget sverd. Det trenger gjennom helt til det kløver sjel og ånd, leder mag, og det dømmer hjertets tanker og råd. Og vet du hva? Hebreerbrevet 1:3 sier så fint. Han bærer alle ting ved sin krafts ord. Halleluja. Guds ord, det gir liv. Det gir frelse. Det gir frielse. Og det gir legedom. Jeg var bosendt et sted jeg var og hadde møter. Og jeg fikk greie på at denne kvinnen, 48 år, kreftsyk, oppgitt av legene. Og jeg sa til Herren, du må gi meg et ord. Og så slår jeg opp, og så får jeg salme 107, vers 20. Han sendte sitt ord og helbredet dem, og reddet dem fra graven. Underlig ord, tenkte jeg. Men jeg holdt fast i det. Så reiste jeg opp til dette hjemmet, og mannen møtte meg i døra. Og når han møtte meg i døra, så sa han, å, det var godt du kom. Jeg våkna med et ord til morgen. Aldri leste det før, sa han. Men jeg slo opp på må for Bibelen, og så falt øynene mine på salme 107, vers 20. Han sendte sitt ord og helbredet dem, og reddet dem fra graven. Tror du Gud kan gjøre noe for oss? Ja, det tror jeg, sa han. Ja, det tror jeg. Og så sier jeg, når vi kom inn, så sier jeg, nå må du si til kona, da lå hun der avkreftet, just så vidt du orket å åpne øynene. Så sier jeg, må du si det ordet du fikk? Og så leste han det høyt. Og så sier jeg, vet du hva? Det ordet fikk jeg før jeg satte meg i bilen og kjørte opp til dere. To og tre vitner. Jeg tror Jesus kan gjøre noe for deg. Jeg tror han vil stadfeste sitt ord. Og nå legger du hånda på kona di, og jeg legger hånda på, og så salver vi henne med olje, og så takker vi Herren for det var legedom, og for han skulle sende sitt ord,
og røre ved henne og redde henne fra graven. Og da skjedde ikke noe der og da. To dager etterpå så reiste hun seg opp, så sa hun, jeg sulten, sa. Jeg vil ha en skive med egg og sild, sa hun. Det kan du ikke spise, sa han. Det tåler ikke tarmene. Jeg vil ha det, sa. Og når kona sier noe, så må du bare bøye det. Jeg sier det at når det gjelder meg og Unni, jeg får alltid siste ordet. Og hva er det? Ja vel. Og hun spiste dette. Og mannen satt liksom og våket over og tenkte, nå kaster hun sikkert opp. Hun beholdte, jeg vil ha mer, sa hun. Og hun spiste seg god og mett. Og kreftene kom tilbake. Hun måtte på sykehus, og de kikket og gikk igjennom. De måtte bare fastslå, der er skjedd et under. Hun var lekt ved Jesus sår. Halleluja. Men når vi inne på det, så må jeg si, hvorfor blir ikke alle helbredet som vi ber for? Og det er veldig viktig at du får tak i det jeg nå sier. Romerbrev 8 sier at vi stunder etter vårt barnekår, vårt legemes forløsning. Hvem som helst kan bli frelst, for vi får barnekår for ånden. Men hvorfor blir ikke alle helbredet som vi ber for? For vi har ikke barnekår for hytta. Hadde vi hatt barnekår for kroppen, så hadde vi vært evig ung alle sammen. Ingen hadde sett ut som meg med grått skjegg og grått hår. Du hadde ikke hatt en rynke, hadde du hatt barnekår for kroppen din. Du hadde vært evig ung. Men denne kroppen her, den brytes ved en alder, ved sykdom og ved skrøpelighet. Så når Herren griper inn og helbreder, det når det. Og han gjør det. Og det ser vi igjen og igjen. Derfor vil jeg si, du må hvile i Jesus. Og mange av de mest gudfryktige mennesker jeg kjenner, det er de som er ofte plaget. Vi hadde en lærer på Ansgar på Bibelskolen, Nils Grimstad. Det var ingen som ba så mye til Gud og hadde så tro på helbredelse som han. Men hans hender var desformert av leddgikt. Men han la de på, og folk ble reist opp, og selv gikk han i graver med disse hendene. Men han hadde tro for legedom, og han ba frimodig. Og hvorfor skulle ikke Gud gripe inn med Nils? Nei, han fikk oppleve denne tårnen i kjødet. Vi må overlate til han som dømmer rettferdig. Derfor er det velsignet godt når vi studerer Philadelphia-menigheten, så sier han, se, jeg har satt foran dere en åpnet dør. Var det lett der i Philadelphia? Nei, det var ikke det. Vers 9, det var motstand, og det var motstandere. Det var de som mente de var jøder, hørte til en satans synagoge. Det var vranglærere, og det var gudsfornektere som kom der for å ødelegge for denne menigheten. Men Philadelphia-menigheten er en tydelig bilde på menigheten før Jesus kommer igjen. Og hør hva jeg sier. I vers 10 så står det noe om Philadelphia-menigheten. Jeg vil fri deg ut. Jeg vil fri deg ut av den prøvelse stund som skal komme over hele verden for å prøve dem som bor på jorden. Hva betyr det? Det betyr menigheten rykkes opp før selve helvede bryter løs over denne jord. Amen. Ikke alene i det jeg sier her, men jeg vil bare si det så tydelig at jeg er enig med Bibelen. Og Bibelen er tydelig. Jeg skal utfri deg. Og vi kunne ha tatt mange andre skriftsteder. Og derfor finner du denne menigheten. Den blir rykket opp. Og så lyder det, jeg kommer snart. Og så kjenner du så velsignet fint. Denne menigheten, var det ingenting å utsette, men han sier, den som seirer, og den som har øre, han hører hva ånden sier til menigheten. Så Philadelphia-menigheten er menigheten som står for ordet og løfter frem sannhetene og ikke vingler med tidsånden. Der vil jeg være, og der håper jeg du vil være. Den andre menigheten leser vi om.
i vers 14. Og skriv til engelen for menigheten i Laodikea. Dette sier han som ammen, det trofaste og sannferdige vittne. Opphavet til Guds skaperverk. Jeg vet om dine gjerninger at du hverken kald eller varm. Det hadde vært godt om du var kald eller varm. Men fordi du lunken og hverken kald eller varm, vil jeg spy deg ut av min munn. Fordi du sier jeg rik, jeg har overflod, jeg har ingen nød, og du vet ikke at du ussel og ynkelig, fattig, blind og naken, så råder jeg deg at du kjøper meg gull lutret ild, for at du kan bli rik og hvite klær, for at du kan være ikledd dem, og din nakenhetsskam ikke skal bli stilt til skue, og øyensalve til å salve dine øyne med, for at du kan se. Når vi leser det avsnittet, så er det veldig mange kristne som blir urolig. Er jeg lunken? Hvordan er det med meg? Du skal slappe av i formiddag. For når det gjelder Laodikea, så er det det som vil prege menigheten i de siste dager, og det som vil prege kristenheten mange dager. Og denne menigheten er et veldig bilde på hva vi ser av lunkenheten i dag, aksept av synd i dag, og det som vi ser røre seg over store deler av verden når det gjelder den ånd som preger Laodikea, hvordan den smitter. Laodikea var den lunkne og den like glade menighet. Denne byen var det rake motsetningen til Philadelphia. Det var et veldig handelssenter, et stort bankvesen. Det var legestudier med flotte utdannelse. Det var en gammel by som var kjent for sine ullstoffer. De produserte øyensalve. Og Laodikea-menigheten var den rake motsetningen til Philadelphia-menigheten. For Laodikea-menigheten var arrogant. Det var egenrådig, og det var en menighet midt i en velstående by. Og Laodikea, det viser noe av også dette som preger storparten mange steder av kristenheten, dessverre. Når det gjelder Åpenbaringsboken, så vet du, da ser vi at menighetens historie, den slutter i kapittel 3. Og i kapittel 4 så er det en dør åpnet, og så skjer der noe med menigheten, den rykkes bort. Når det gjelder denne menigheten, så er det slik at denne Laodikea, det er et trist bilde å løfte fram av menighetens tilstand i den siste nattevakt før Jesus kommer igjen. Og personlig så tror jeg vi befinner oss der i dag, når vi ser hva som rører seg, bare for å holde oss i landet vårt og i den vestlige verden. Du vet, når vi blander varmt og kaldt vann, så blir det lunken. Og vi ser denne sekulariseringen, vi ser denne synkretismen og sammenblandingen i dag mellom lys og mørke, som driver mange menigheter i dag inn i en gråsone. Så det ekte, det tydelige, det rene, det klare, det blir borte. Og så kommer sløvheten og likegyldigheten inn. Midt i dette, så tror jeg også, og vi ser, og jeg gleder meg over, vi kan si, ja, men det skjer mye i dag i den norske kirke. Ja, det skjer mye i dag også i frikirkeligheten, som er destruktivt. Men midt i det, så har jeg gode venner som er prester i den norske kirke, som er brennende, gudhengivne. Og jeg kjenner flotte kristne som går til gudstjeneste, har bønnemøter i kirka, og kjenner nød over situasjonen. Sånn tror jeg også det var i Laodikea-menigheten. Det var de som brant, men de som var likegyldige, de fikk være med å prege denne menigheten, for de var preget av tidsånden som var i denne byen. Laodikea, denne byen, ble utslettet av jordskjelv.
Men innbyggeren i denne byen bygde den opp igjen, uten noe hjelp ifra Roma. Denne byen lå 15 kilometer fra Kolosseet, og Paulus besøkte aldri menigheten i Kolosseet, og han besøkte heller aldri Laodikea-menigheten. Men Paulus skrev brev både til Laodikea-menigheten og til Kolosseet-menigheten. Men det er bare brevet til Kolosseet som er nevnt i Bibelen og tatt med deg i Nytestamentet. Det leser du om i Kolossenserbrevet 4, 16, hvor Paulus sier dette. Bildet som brukes av Laodikea, kald eller varm, er ikke tilfeldig. Det er hentet fra naturen. For høyt oppe over Laodikea var det høye fjell, og de fjellene var dekket av snø. Og når det begynte å bli varmt, så smelta denne snøen. For nord for byen Laodikea så lå Hierapolis. Og Hierapolis var kjent, det var varme kilder i Hierapolis. Og fra Hierapolis så strømte disse varme kildene mot Laodikea. Men de varme strømmene, de ble nådd av det kalde vannet ifra fjellene som rant ned i Laodikea, og så blandet det varme, fine vannet fra Hierapolis seg med dette kalde, grumsete vannet. Og så bruker Johannes dette bildet om menigheten i Laodikea. Der er hverken kald eller varm, der er lunken. Og se for deg dette grumsete vannet som fløt inn i Laodikea. Det skulle ha vært det varme vannet fra Hierapolis, men dette sølevannet som rant ned fjellene, det blander seg. Og derfor finner vi at når Herren bruker dette bildet, hverken kald eller varm, så sier han, det hadde vært godt om du var kald eller varm, men for det du er lunken, så vil jeg spy deg ut av min munn. Det er en hard dom over menigheten. Det er en veldig hard dom. Og lunkenhet er et bedrag. Er du lunken, har du ikke behov. Jeg sto og prekte denne påsken i går. Det var et mindre telt. Det var fryktelig varmt. Jeg svettet som bare det. Og det tenkte man lille gutten som sa, i ditt ansikt sved skal du ete ditt brød. Hva betyr det, sa læreren? Jo, det betyr du skal spise så du svetter, sa denne lille gutten. Men når det var så varmt, hva måtte du gjøre da? Du måtte drikke. Og jeg tror jeg drakk en liter på det møtet der i går. For det var varmt. Og hør det, et veldig flott bilde. Jo mer det brenner i livet ditt, jo sterkere blir tørsten også. Og du ser det i vekkelsestider, når ilden brenner, så ser du hvordan Herren virker. Men tenk, når du leser om Laodikea-menigheten, det var ingen rosende ord i dette brevet når det gjaldt menigheten. I vers 16, Herren ville spy det ut av sin munn. Den som er kald, åndelig kald, blir likegyldig, ufølsom. Du blir frossen i din vantro. Det kalde har null interesse av å søke Gud. Og du ser bare, du flyter med tiden. Men den som er varm, er tent i brann, og glødende brenner for Guds rike. Og derfor vil jeg si til deg, lunkenheten er et utrolig bedrag i dag i Norge. Hør. Vi har en nasjonaldag i Norge, den 17. mai. Men i Norge har vi fått en hel måned hvor synden prises. Og de kaller det for Pride-måned. Pride, det er engelsk og betyr stolthet og hovmod. Og hva er det som skjer denne måneden i den vestlige verden? Jo, det er synden og syndens heslighet som tiljubles. Og når så mange kristne føler trang til å være med, så er det fordi at vi hadde en biskop som heter Rosemarie Køhn på Hamar. Hun innførte et mantra hvor hun sa, Gud er kjærlighet. Og fordi Gud er kjærlighet, velsigner han all slags kjærlighet. Og denne løgnen,
Den blir brukt for alt det er verd. Nei, Gud velsigner ikke all slags kjærlighet. Han skapte til Adam og Even. Adam og Eva, ikke til Adam og Even, som mange tror i dag. Det er helt utrolig. Og jeg må jo si, jeg tenker på den oppvoksende generasjonen. Jeg tenker på våre små barnebarn som vokser til, som blir preget i barnehagen, at hvis du er en gutt, så er det ikke hvis du er en gutt. Det kan være du er en jente. Kan du tenke hvilken dårskap? Men dette er en åndsstrømning i tiden. Og derfor er det et sterkt vekkelsesbudskap til Laodikea. Og da er det viktig for Guds menighet å spørre, er vi blitt lunkne i forhold til Bibelen? Leser vi og tror vi det det står? Da kom en ung student til meg og sa, tror du på alt i Bibelen, Gordon? Ja, jeg gjør det. Jeg tror du at Gud skapte på 6 dager? Jeg tror det. Jeg tror du virkelig at Jonas ble slukt av en stor fisk? Ja, jeg tror det. Jeg hadde trodd det hadde stått at Jonas slukte fisken. Jeg hadde til og med trodd det. Men det står ikke det. Men legg merke til Jonas. Et mektig bilde på Israel. Er du klar over det? Ja, hvordan det? Jonas fikk et budskap, og jødene fikk et budskap. Jonas fikk et misjonsoppdrag, og jødene fikk et misjonsoppdrag. Jonas sviktet, og jødene sviktet. Jonas ble kastet i havet, og jødene har vært kastet i folkehavet. Jonas ble slukt av fisken, og mange land og nasjoner har slukt jødene. Du har sikkert hørt om festival. Den første som hadde festival, det var Jonas. Han opplevde festival. Og der han var, og hadde det vanskelig, så ropte han på Gud. Og Herren spydde han ut. Befalt i fisken, og han kom på tørt land igjen. På Guds befaling så ble Israel nasjon gjenopprettet i 1948. Jonas tok en tid før han ble villig. Det er igjen vekkelsesredskapet. Og det er den tiden vi er inne i nå, hvor jødene er i ferd med å utrustes. Og alle de jøder som i dag blir frelst, vi ser hva Gud gjør. Og hvordan det messianske herren i dag i Israel av fremste jøder reiser seg i åndskampen, så det er meget spesielt og interessant. Derfor, når det gjelder Laodikea, de trodde alt var bra, de roste seg og sa, vi er rik, vi har overflod. Men det var 6 tragiske ting i Laodikea. De hadde ingen nød for omgivelsene. De var elendige, de var ynkelige, de var fattige, de var blind, de var nakne. Menigheten ble avklart alt, og sto der ribbet tilbake, og så finner du Guds nåde. Menigheten som hadde gull og rikdom i sitt bankvesen, så kommer Herren i vers 18, så råder jeg deg at du kjøper meg gull, lutret i ild, for at du kan bli rik, og hvite klær, for at du kan være kledd i dem, og din nakenhetsskam ikke skal bli stilt til skue, og øyensalve, til å salve dine øyne med, for at du kan se. Kan du tenke, der ser du Guds raushet. Jeg vil igjen ta meg av deg. Denne menigheten som blir avkledd, gullet står for den prøvede tro, de hvite klærne står for Kristi rettferdighet, øyensalven står for den hellige ånd som åpenbarer rikdommene i evangeliet, og så står det så fint i vers 20, se, jeg står for døren og banker. For en mulighet Herren gir til Laodikea. Han er den samme i dag. Han elsker også de menighetene som har lagt seg på Laodikea-linjen. Han kan gjøre noe også i de menighetene. Og derfor vil jeg si til deg hva Romerbrevet 13 sier. Da vi kjenner tiden, så må vi våkne opp og skjønne hvor vi er henne i endetidsbildet. Jesus skal ha et løfte. Han skal komme igjen. Og da vet du vi er inne i den tiden hvor dette øyeblikket hvor Jesus skal komme igjen, det kan skje et nu.
Det kan skje i dag. Det er ingenting som hindrer Jesus fra å komme igjen ut fra det profetiske ord. Han kan komme i dag. Han kan komme i morgen. Vi kan ikke slå det fast med dag og time, men vi ser tegnene og hvor tydelig de er. Og så kjenne når det gjelder menigheten. Når den blir borte, vil da bli folk frelst når menigheten rykkes bort? Ja. Og han bruker kapittel 7 i Johannes' åpenbaring på å beskrive. Og når Johannes får se det syvende kapittel, så sier Johannes, «Jeg så en stor skare, og denne store skaren var det ingen som kunne telle. Og de var av alle folkeslag, stamme og folk og tungemål. De sto for tronen for lammet, kledd i lange hvite kjortler og med palmegrener i sine hender. Og de ropte med høy røst, frelsen tilhører vår Gud, han som sitter på tronen og lammet. Og så får stille Johannes spørsmålet. Hvem er disse som er kledd i de lange hvite kjortler? Hva er de kommet ifra? Og så får han svaret, det er de som kommer ut av den store trengsel i vers 14. Hvem er denne skaren? Jeg tror det er bønnebarn. Jeg tror det er frafallende. Jeg tror det er alle de som ikke vil legge seg under det antikristelige system og ta dyrets merke. Jeg tror denne skaren, den blir stor. Men det blir med livet som innsats. Og derfor så vil jeg gå inn for landing, og så vil jeg si til deg, vi er inne i en tid hvor vi aldri har vært i så behov av å se en forandring over Europa. Europa var lysets kontinent for mange tiår tilbake. I Europa det er 45 nasjoner, en god del små. Men det er 45 nasjoner i Europa. Av de 45 nasjonene, så er det noen av 20 nasjoner som har under 1% kristne i Europa. Er du klar over det? Det vi sa, det mørke Afrika, det kan du ikke si lenger. I dag er Afrika lysets kontinent. Hva Gud gjør i dag i Afrika, det er mektig. Men vi ber om vekkelse. Og du vet, vekkelse, det ordet finner du ikke direkte i skriften. Der står i Salme 85, vers 7, vil du ikke gjøre oss levende igjen, så de folk kan glede seg i deg. I en annen engelsk oversettelse så står det, vil du ikke gi oss revival, altså vil du gi oss vekkelse igjen, så de folk kan glede seg i deg. Andre ord for vekkelse er fornye, vekke, gjenopprette og gjenopplive. Og du vet, jeg har opplevd vekkelse. Jeg har reist meg til sånn som dette gjennom somrene og høsten. Og jeg har fått se i løpet av sommermåneder hvordan vi har forlenget møteserien. Og jeg husker et sted vi ble stående uke etter uke. Og det var så festlig for da hele familien kom og ble frelst. Og jeg husker en lørdag kveld, det var en gutt på 10 år, som ble frelst, og så inviterte faren oss hjem der, og han hadde invitert mange. Og så denne 10 års gamle gutten, han hørte vitnesbyrdene, for det var jo ofte sånn før, når vi kom sammen etter møtene, så sang vi og vitnet og priste Herren i hjemmene. Og vi gjorde også det, og så var det vitnesbyrd. Og så reiste denne 10-åringen som hadde vært inne i bønnerommet, og så sa han, i kveld tok jeg standpunkt for Jesus, han. Og det vil jeg bare si, ifra i dag av, er ferdig med det gamle livet, sa han. Og det er hver 10 år, og vi er ferdig med det gamle livet, det skal jeg love deg. I dag er denne karen nærmere 50 år, og vet du hva? Han har blitt bevart brennende, og er et støtt i Guds menighet, der han er. Den avgjørelsen han tok, det er 10 år gammel. Ja, den er pregen den dag i dag. Vekkelse, det er nådebesøk over en by. Det er nådebesøk over en bygd, over et land, over et folk. Det skaper åndelig liv og begeistring. Men vekkelse begynner aldri med verden. Det begynner med Guds menighet. Og jeg er nok enig med Muddy, som kjente nød,
over situasjonen. Og Moody var jo 1800-årets den store vekkelsesforkynneren. Og en dag så går Moody inn på kontoret sitt, og så bøyer han sine knær, og så ligger han der, og så tar han et kritt og tegner en runding der han ligger, og så roper han ut og løfter hendene mot himmelen. Herre, sa han, du må sende vekkelse til alt som er innenfor denne sirkelen. Det gjaldt ikke kona, det gjaldt ikke barna, det gjaldt ikke medarbeidene. Nå gjaldt det Moody. Sett meg i brann, Herre, for ditt rike. Det er en viktig oppfordring i 2. Krønikabok 7, vers 14. Og så mitt folk, det er skrevet til Israel, men vi kan ta det også til oss som menighet. Og så mitt folk som er kalt med mitt navn, ydmyker seg og ber og søker mitt åsyn. Og omvender seg fra sine onde veier. Hva skjer? Da sier Herren, da vil jeg høre i himmelen. Jeg vil tilgi deres synd, og jeg vil lege deres land. Behøver vi det? Ja, jeg må si, når jeg tenker på den tiden vi er inne i dag, og ser den økende vantro mot ordet, vi ser frafallet, vi ser kjærligheten vi kaller mange steder, vi ser en kraftløs kristendom, og Laodikea-ånden får innpass mange steder, så trenger vi virkelig vekkelse. Og hva er vekkelsens nøkkelord? Er det halleluja? Nei. Er det seier? Nei. Vekkelsens nøkkelord, og nå kjenner jeg bli beveget, det heter sønderknuste hjerter. Er det noe verden trenger? Og er det noe Norge trenger? Er det noe vi trenger i by etter by? Så er det de sønderknuste hjerter som er villige til å ta opp kampen, betale prisen. For Gud har ikke gitt oss en ånd av motløshet, men han kommer til oss med kraft, med kjærlighet og med sindighetsånd. Og derfor er det han som bevarte Philadelphia-menigheten. Det er han som kan tenne en Laodikea-menighet igjen i brann. Det er han som kan reise opp profetrøster i tiden, som vil stå rakrygget i denne tid. Og jeg tenker på hva vi opplevde i fjor, denne vekkelsen som rullet over Vigeland. Det området jeg vokste opp i. Den veldige skille som var mellom frie og luttere, og lutherdommen der, var markant. Og den vekkelsen som rullet måned etter måned, hvor Gud brukte en som var ukjent. Jeg har kjent han ifra han var en liten gutt. Gud brukte sangere og musikere som var ukjente. Og avisene, til og med VG og Dagbladet, NRK var nede. Alle talte positivt. Hadde det vært meg som hadde vært der, Israel-fanatiker, pass der på han. Her var det ingenting å utsette. Og vet du hva som skjedde? Det skjedde mye mer utenom møtene enn det skjedde i møtene. Folk kom i syndenød. Den hellige ånd virket over områdene. Og når jeg satt på det første møtet, de hadde en stor møtehallen der, som jeg selv har hatt mange møter i, så måtte jeg klype meg i armen. Når jeg så disse 400-500 ungdommene som var til stede, de hadde lov til å ha 1400 inne den kvelden. Det var 1700. De sto rundt veggene. Og når de begynte å synge om det gamle bedehuset, de sang om det gamle korsets budskap, og de sang om disse gamle lesersangene, jeg kjente bare hvordan åndsatmosfæren dirret. Og etter møtene, den lange køen av mennesker som ville søke Herren, den lange køen av de som kom for å takke, og så sitter da en gutt på 10 år på skolen, og så sier frøkna, jeg har lagt merke til deg de siste dagene, du smiler sånn. Hva er det som har skjedd? Du er så glad. Du er så happy og lykkelig. Pappa er blitt frelset. Det er blitt noe nytt i hjemmet. Og Herren kan røre ved hjertene våre. Og tenner de igjen,
så vi kjenner det du, Jesus, som må virke. Vi har denne gamle sangen, det er makt i de foldede hender. Den bakgrunnen for den sangen er veldig sterk. Da var en mor, hadde stor barneflokk. Hun var blitt enke. Hun så på barna som vokste til. Og hun søkte Herren og ba inderlig for barneflokken. Men så, en dag, så skrev hun et brev. Det er en veldig flott sjelesørger. En veldig flott sangforfatter, Trygve Bjerkheim. Og så skriver hun utøst i sitt hjerte for Trygve og forteller hvordan hun har det. Og når hun hadde skrevet dette brevet utøst i sitt hjerte og hvordan hun så på situasjonen, hvor hun syntes alt var mørkt og håpløst, så avslutter hun med den siste linja, men jeg folder mine hender og jeg ber. Bjerkheim leste dette brevet. Men igjen så falt øynene, men jeg folder mine hender og jeg ber. Plutselig så tar han blokka og så begynner han å skrive, det er makt i de foldede hender. I seg selv er de svake og små. Men mot all maktens Gud, du den venner, himmelens bønnesvar en gang du får. Og så lyder det i koret, der er svar underveis. Engler kommer med bud. Om det drøyer, det framdog skal nå. For det lovet jo løftenes trofaste Gud, kall på meg, og du hjelpen skal få. Vet du hva? På 70-tallet, 60-tallet og 70-tallet, langt opp på 80-tallet, var det noen som heter Ønskekonserten på mandag kveld. Den sangen var mest ønsket. Og vet du hvem som ønsket den sangen? Det var bønnebarn. Det var frafallende, som hadde et forhold til en mor, en far, en bestemor, en bestefar, en onkel og tante som de visste bare til Gud. Spill den og syng den, og når lager vi din sang, denne sangen, inn i de mange tusen hjem, jeg skal si den sangen ble til velsignelse. Den lever fremdeles. Og jeg vil si til deg, du som ber for dine, det er en makt i de foldede hender. Jeg vil minne deg om, Herren er ikke bare en Gud som hører, men han svarer. Og jeg tror at Herren igjen kan sende en vekkende tid over folket vårt og landet vårt. Vi har aldri vært i et så desperat behov av et væromslag over Norge. Det står ikke på han, det står på menigheten. Herre, du må hjelpe oss. Vi roper til deg, og vi ber at du vil reise opp mennesker som vil stå der på muren og stille seg gapet, rakryggede mennesker som kjemper i bønnen og forbønnens tjeneste for folket og landet. Vi ber i formiddag, si nåde til Norge, Herre. Si nåde til dette landet vårt. Vi ser det er en skjebne tid som hviler over landet vårt. Derfor ber vi for kongen hans hus. Vi ber for storting og regjering. Vi ber for kristenheten i landet, at denne sommertiden vi er inne i, også må være en tilkoblingstid. Og vi ber, Herre, å takke for alle stemnene som har vært der omkring i landet. Gi nåde, Herre, at vi kjenner vår besøkelsestid, og vi roper til deg, Jesus, send igjen en vekkende tid over landet vårt. Og vi ber fremodig, du får bruke hva du vil. Du får bruke hvem du vil. Det får skje når du vil. Men vi trenger en himmelsendt besøk over landet vårt. Og vi vet, Herre, du omskaper mennesker. Du er den som taler til mennesker. Og du er den som kan gå inn i situasjoner og røre ved mennesker. Og du ser de mange som har lyttet i denne formiddagsstunden. Og de mange som har sittet foran fjernsynskamera og lyttet. La det bli rop i formiddag. Vi må bli frelst. Vi må søke deg. Det ber vi om i Jesu navn. Amen. Så du... Veis engler kommer med bud. Det drøyer det fram, dog skal nå.
For det lovet jo løftenes trofaste Gud. Kall på meg, og du hjelpens. Og vi synger det en gang til, synger det med. For deres var underveis, engler kommer med bud. Om det drøyer det fram, dog skal nå. For det lovet jo løftenes trofaste Gud. Kall på meg, og du hjelpen skal få. Du som sitter foran TV-en i formiddag, kan være du opplever, er lunken. Det er lenge siden jeg har åpnet Bibelen. Det er lenge siden jeg har vært med og bedt. Jeg har ikke kjent noen trang. I formiddag kan du ta en bestemmelse. Og du som enda ikke har sagt ja til Jesus, og vet du er et bønnebarn. Mange har bedt for deg, men du har stått imot. Nå skal du si ja til Jesus der du sitter, og nå ber vi frelsesbønn. Og så er dere med og ber etter meg. Jesus, jeg takker deg. Jeg kommer til deg formiddag. Jeg gir mitt liv i din hånd. Frels meg, Jesus. Rens meg i ditt blod. Jeg tror på deg. At du døde for meg. At du betalte for meg. At du oppstod for meg. At du er min. Jeg vil høre deg til. Takk, Jesus, at jeg fra i dag kan si jeg er frelst. Amen. Om du hadde visst, om du hadde forstått det som jeg ser, i dette landet er det mange som er blinket ut og er kalt av meg. Men de søker feil. De søker de brustne brønnene. De søker Østens mystikk. De søker i de stimuli som de tror her kan vi finne svaret. Men det er jeg som er veien, sannheten og livet. Jeg gav et løfte at mange skulle jeg få til del og sterke til bytte fordi jeg uttømte min sjel til døden for dem når jeg døde der på Golgata kors. Jeg forvandlet en røver som fikk være med meg i paradis. Jeg forvandlet en Saulus til en Paulus. Jeg gjorde en vaklende Peter til en klippe. Og det er jeg som har grepet inn i ditt liv. Derfor vil jeg si, du ser mange omgivelser rundt deg, så ser du det håpløst. Nei, det finnes ikke håpløse tilfeller for meg. Jeg vet å bøye kongers hjerter som vannbekker, så du skal ha tro på at jeg skal få sterke til del, skal få sterke til bytte og mange til del. Så løft blikket og se, det er jeg som virker ved min ånd. For mennesker. Amen. Kan vi reise oss opp? Våre venner inntar plassen her. Så gjør vi det slik at du som kjenner noe i formiddag, det ville være godt om de bar for meg. Det er alltid godt med forbønn. Har du byrder du bærer på, så er det vel ingen som kjemper så mange tunge byrder, så mange av de fedre og mødre som roper på sine at de må bli frelst. Jeg møter mennesker som er så fortvilet,
Og de sier, som min far sa, jeg hadde ønsket jeg heller hadde en grav å gå til. Men sønnen min er et vrak der han er. Han er så neddopet. Han er så ødelagt. Han blir aldri menneske igjen på grunn av hva synden har ødelagt med stoffet og alt han har gått på i så mange tiår. Men som jeg sa til han, det er et håpløst tilfelle for deg og meg, men Gud kan gjøre noe. Og vet du hva? Denne håpløse tilfelle, han kom på sykehuset, og der fikk vi be til Gud med han. Han ble frelst, og han gikk over grensen uka etterpå, fordi han var så skadet, og gikk inn i evigheten. Men han ble frelst. Far fikk se, han ropte, og det ble et herlig bønnesvar. Hør, Herren kan gjøre noe for deg. Der er svar underveis. Der er makt i de foldede hender. Når våre venner nå synger, så er du velkommen. Du som vil søke fram og vil vi skal be for deg. Du som kjenner behov i kveld. Eller du ønsker bare stille deg og si, Herre, du ser mine. Tal til dem. Etterjag dem. Og dra på dem. Amen. Gud velsigne deg. Hvilken underbar morgen som livet dig tar slut, hur jag finner mening att Jesus snart är här. Det beror på skilda saker, men den främsta ändå är Bibelns klara löften om en himmel ovan där. Ingen framtid här, men av dem som tror på honom skall han bygga en ny värld. Den skall ej förstöras när jag evigheten är. Trött på livet har jag ingen framtidstro. Nej, då jag mottog Jesus fick jag längtan att en dag få bo hos honom hemma i hans underbara värld. Thank you.
Øystein Markussen er fantastiske toner. Og nå synger de hvilken underbar morgen som er ventet. Og Gordon har jo i dag snakket om at Jesus kommer snart. Ja. Og hva tenker du da? Blir dette en underbar morgen? Ja, det blir en underbar morgen. Og jeg som har vært med i så mange år, kjenner og vet at vi lever i sin siste tid. Ja. Han har talt inn i våre liv og om det høyprofetiske tider vi lever i. Og jeg kjenner det er så nærme Jesu gjenkomst. Og du er jo veldig langt, eller du er primus motor for dette Mountain Camp du på 8. året, Øystein Markussen. Men jeg lurer på hva du tenker om at hvor viktig det er at Visjon Norge overfører møter som dette. Det er veldig viktig, for det når ut til så mange mennesker som vi aner ikke hvor mange mennesker det når ut til. Og det er mange også som kommer opp hit som sitter og ser på TV. Nå tar vi en tur til Arabygdi og til Teltmøtene. Og det opplever vi her. Det kommer stadig mennesker her som er bare på en dagstur. Så det er fantastisk fint. Så det er veldig bra. Så det betyr mye for de som sitter hjemme som ikke kan komme ut. Det er mange som sitter der hjemme som ikke kan komme på et vanlig møte en gang. Så de fryder seg og gleder seg over at vi sier noe kan sende ut dette på lufta. Så fint, Øystein. Nå skal du få hente Randi Anette Lien som står klar der. Kan hun komme til meg? Det er masse mennesker som har lyst til å komme her på ståbordet og gi sitt lille vitnesbyrd. Og Randi Anette Lien, vi har vært sammen mange, mange ganger. Det er mye vi kunne snakke om. Men du, dette møtet her. Ja. Og vi sang hvilken underbar morgen som var ventet. Ja. Og Gordon hadde jo et veldig sterkt budskap. Ja, at vi lever i en tid hvor det er viktig å ikke være lunken. Hva tenker du om at Jesus kommer snart? Ja, det er jo en sannhet da, at Jesus kommer snart. Det er mange som ikke tror på det, da, men jeg tror fullt og fast at Jesus kommer og henter oss, og at vi får lov å være med til himmelen. Da. Jeg tror på himmelen. At det er et sted som vi skal være når vi har tatt imot Jesus. Og hva skal til da for å ta imot Jesus, Randi Anette? De som enda ikke har tatt imot ham, hva skal de gjøre? Ja, du må jo gjøre et valg da. Du må jo bestemme deg for at du vil at Jesus skal komme inn i ditt liv. Og du kan selvfølgelig være konfirmert og døpt og gått på søndagsskolen. Men enda så må du si ja til Jesus i ditt hjerte. Og da kan du gjøre sånn som Gordon sa her. Bekjenne Jesus og ta imot ham. Ja. Og si at jeg vil bli et Guds barn, eller vil også leve for Jesus da. Det er jo viktig det da. Ja, fantastisk. Du, Randi, du må ha tusen, tusen takk. Da får jeg inn neste gjest her. Og det er Nina Rud og Tommy Rud. Så hyggelig da for dere to stå her sammen med meg. Vi får plass. Ja, skal vi bare prate litt inn i kamera? Du får ordne mikrofonen til han. Det jeg skal spørre dere om, Nina og Tommy. Hva synes dere om denne endetidsforkynnelsen? Jesus kommer snart. Det er viktig å være rede. Det er veldig bra. Og det er viktig at vi har vår sak i orden med Gud, at vi har tatt imot Jesus som vår frelser i livet vårt. Og da er vi trygge uansett hva som skjer. Da vet vi at vi har det beste i vente, og det er hjem hos Jesus og pappa Gud i himmelen. Ja. Og du, Tommy, du er jo sammen med Nina her. Dere er jo møteverter, og dere er leder for møtevertene i Moria, Oslo. Så det er jo fantastisk å ha dere med her. Jeg får ta den litt høyere opp til munnen. Ja. Og du, Tommy, har ikke du vokst opp med dette endetidsbudskapet Jesus kommer snart? Ja. Så hva gir dette møtet deg? Ja, det gir meg en trygghet i livet da, at vi er på rett vei. Så det er veldig fint. Ja. Og har dere vært her i flere år? Ja, det er andre året nå vi er her. Mm. Så det er så flott her oppe. Ja. Så det er veldig bra. Nina, hva vil du si til de som enda ikke har tatt imot Jesus? Hva skal de gjøre for å bli hans barn? Da må de invitere Jesus inn i hjertet sitt, ta imot han som sin Herre og Frelser, og overgi livet sitt til han, omvende seg og begynne å lese Bibelen, og søke kristne venner, menigheter. Ja, men du er så flink til å be frelsesbønn. Kan ikke du be en kort frelsesbønn nå, så ber Tommy og jeg etter deg? Og du der hjemme, som er frafallen bønnebarn, som ikke kjenner Jesus, så ber vi en kort bønn akkurat nå. Ja, Jesus, jeg kommer til deg nå. Jesus, jeg kommer til deg nå. Jeg tror at du døde på korset for meg på Golgata. Jeg tror at du døde på korset for meg på Golgata.
Og sto opp igjen tredje dag. Og sto opp igjen tredje dag. Og sitter nå i himmelen ved Guds høyre hånd. Og sitter nå i himmelen ved Guds høyre hånd. Jeg ønsker å invitere deg inn i livet mitt, i hjertet mitt. Jeg ønsker å invitere deg inn i livet mitt, inn i hjertet mitt. Som min Herre og Frelser. Som min Herre og Frelser. Tilgi mine synder. Tilgi mine synder. Og rens meg i ditt blod. Og rens meg i ditt blod. Takk for at jeg nå er et Guds barn. Takk for at jeg nå er et Guds barn. Amen. Amen. Og før jeg slipper dere helt, Nina, så må dere to fortelle bare kort. Hva gjør det at Visjon Norge sender stevner som dette til alle de som ikke kommer seg på sommerstevner? Dere har jo selv opplevd å bli frelst gjennom denne kanalen. Ja, jeg leste frelsesbønnen gjennom kanalen her, og mamma og pappa og broren min og svigerinna mi. Og det er så viktig at man, det er ikke alle som kan komme hit, sånn som foreldrene mine. Pappa er syk, så de vet jeg sitter nå og gleder seg hver dag til at det skal sendes fra stevne. Ja. De sitter sikkert og ser på nå og er så glad for at da føler de at de får være med de også, med oss på en måte da. Ja. Få Guds ord rett hjem i stua. Takk skal dere ha. Da kan dere spise middag, og til deg så vil jeg si at det er en glede for oss å ta deg med på sommerstevner gjennom hele sommeren. Og nå er du på Arabygdi, og vi skal være her til og med onsdag kveld. Torsdag så sender vi fra Ord og Israel i Grimstad, og vi er så glad for å kunne invitere deg dit på skjermen om du ikke har anledning til å komme. Og i kveld her på Arabygdi, klokka 19, da skal selveste Inger Øysland tale. Du må endelig komme hit, det er god plass. Du kan campe i telt eller bobil. Du behøver ikke si fra på forhånd, og du kan også komme på enkeltmøte. Jeg har bare så lyst til å si, Herren vil signe deg og bevare deg. Må Herren la sitt ansikt lyse over deg og være nådig mot deg. Må han løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Og jeg vil avslutte med, Gud har ikke glemt deg. Takk for nå.